Ragnar Kvam, velkommen hit. Takk skal du ha. Takk. Du er journalist, du er forfatter, og du er ikke minst seiler. Og alt dette får du uttrykt nå i din nye bok om seiling i Nord-Norge. Ja, jeg har kalt boka En sjøreise i nord, ja. Og det er det det dreier seg om. Ja. Og det er en reise med min båt, Northern Quest, som jeg jo nå har hatt i 35 år, er det vel. Seilt jorda rundt med. Ja. Og endelig så fikk jeg anledning til, og jeg bestemte meg for at nå skal jeg seile i en del av verden jeg aldri har seilt, nemlig mitt eget land. Og da tenkte jeg nord for Bergen, jeg har jo vært opp til Bergen tidligere, men ikke noe særlig nordafor. Og etter hvert som jeg seilte, så hadde jeg ikke tenkt kanskje å seile helt opp til Nord-Norge, men etter hvert som jeg seilte, så ble det mer og mer nord. Og så kom jeg til Nesna, og der møtte jeg hyggelige mennesker, Nesna på Helgelandskysten. Der fikk jeg lov til å ha båten om vinteren, og dermed så ble det jo ikke noe retur til Oslo. Og sånn fortsatte det. Jeg har vært 5 vintre der oppe, nå en gang med min 6. vinter, men 5 sommer da har jeg seilt til Nord-Norge. Mm. Men du har blitt så glad i Nord-Norge at du også velger å være der om vinteren? I det store delen av disse 3 siste vinterne har jeg bodd på en liten øy som heter Linesøya. Den ligger utenfor Stokkøya i Åfjord kommune, som ligger helt nord i Trøndelag, på grensen til Nordland. Og der har jeg fått låne en rorbu, og der har jeg blant annet sittet der og skrevet denne boken. Mm. Og jeg fascineres jo både av et liv i ensomhet og jeg trives godt i mitt eget selskap. Ja, men denne boken er jo ikke bare om seiling, det er jo om mennesker du har møtt, og historier som du har blitt fortalt, og det forteller jo en god del om landsdelen. Også det som imponerer meg med Nord-Norge, og som har fått meg til å bli der sommer etter sommer, det er selvfølgelig naturen, som er grensesprengende med disse fjellene på Helgelandskysten og i Lofoten og Vesterålen, Senja, og i Øyrik utenfor Troms, helt opp til Nordkapp, ja, som jeg jo seilte en sommer. Men som du er inne på, det som er like fantastisk, det er menneskene som bor langs kysten, og som har helt spesielle liv å se tilbake på, ganske annerledes enn vi som er vant til å bo på Østlandet. Og hvor fisken har spilt en stor rolle i deres historie, og fortsatt spiller en stor rolle i deres hverdag. Det er jo, altså dette spørsmålet som jeg stiller i boken fra tid til annen, det er hvem eier fisken? Ja. Og det er ikke noe entydig svar på det. Man skulle tro at det var fiskeren. Men fiskeren har vært i lomma på væreeiere og nestekonger og på godseier. Og i dag så er jo en stor diskusjon som går mellom de store trålerne og kystfiskerne, disse kvoteordningene. Du må ikke spørre meg for mye om kvoteordningene, for de er vanskelig å holde rede på. Mm. Men alle går nå og venter på denne såkalte kvotemeldingen. Og her er det da også et spørsmål om eiendomsretten til fisken, som preger befolkningen der oppe, hvis du snakker om annet enn om andre ting enn. Men det betyr at det er ikke så lett for nye å komme inn i dette kvotesystemet, fordi kvotene omsettes jo til ganske høye priser. Ja, de omsettes for høye priser, og dette er kvoter som de som opprinnelig så fikk jo fiskerne disse kvotene gratis av staten. Siden er de blitt omsettelige, og du må ha en viss kvote for å kunne ha en årslønn, så må du ha en viss størrelse på kvoten. Og mange unge mennesker, hvis du skal kjøpe en båt, så koster det noen millioner, og så koster kvoten kanskje gjerne litt mer enn båten. Mm. Og for mange unge fiskere så har dette blitt en umulig yrkesvei. Mm. Og det som jo er litt spennende nå, da, det er at stadig flere unge mennesker søker seg til yrket som fisker. Mm. Det finnes jo linjer på videregående skoler, det finnes egne fiskerifagskoler og så videre. Og det skyldes nok at kårene på disse båtene som faktisk er der ute, de er jo blitt mye mer komfortable for dem som er ombord. Og så tjener de gode penger, de som får billett inn i dette, de tjener godt for tiden. Mm. Men de mange som da står utenfor, eller halvveis utenfor, det er jo
store konflikter i samfunnet der oppe. Men det har alltid vært konflikter om denne fisken. Så dette skriver jeg litt om fra tidenes morgen. Du vet at tørrfisken, den ble jo funnet opp omtrent på, mens vikingene drev og herjet i utlandet, og de tok tørrfisk med seg. Mm. Og det ble en vare som de byttet og som de drev kommersiell fangst med. De tørket i Lofoten for eksempel. Mm. Tok det med seg på jekter, altså disse fraktebåtene, som en slags forstørrede vikingskip og mer utviklet for å bære last. Seilte ned til Bergen. Der møtte de hanseatene som kom opp fra Tyskland. Og som videre eksporterte denne fisken til markeder i Europa. Og dette var jo Nord-Norges, altså de skaffet jo Norge, i den grad man kan snakke om en nasjonalstat, klingende mynt, altså fremmed valuta. Mm. Det var ikke bøndene på Østlandet som gjorde, til å begynne med. Det var det fiskerne i nord, og jeg har jo skrevet et kapittel om, hvor jeg åpnet med at på skolen så lærte vi at Harald Hårfagre samlet Norge til et rike. Men det er jo bare tull. Han samlet det som heter Ryger, Horder og Sogninger. Mm. Rogaland, Hordaland og Sogn til et rike, til et distrikt. Mm. Mens i Nord-Norge, fra Trondheim og opp til Bjarkøy og opp til, som ligger nord for Harstad, i Troms, der hadde jo folk som Tore Hund og Hårek fra Kjøtta, kjente navn, og handelsmannen Ottar. De hadde jo samlet dette riket til et slags økonomisk fiskeririke. Mm. Og de bygget allianser for å beskytte hverandre mot ja, folk som kom for å rane dem og herje på, med frakten nedover kysten. Mm. Så de hadde jo et slaget ved Hafrsfjord sto, som Harald Hårfagre vant, og som skulle liksom være starten på Norge. Viktig nok i seg selv, men da hadde man allerede etablert et slags Norge i nord, som de kalte for Norveger. Mm. Ikke sant? Og som da senere er blitt til navnet Norge, Nordveien. Mm. Og en historiker som heter Andreas Holmsen, han mener jo at allerede på 800-tallet, det er før slaget i Hafrsfjord, som skjer på slutten av 800-tallet. Allerede før dette så hadde man en følelse i nord at man levde, var bosatt i et land som het Norveger. Man hadde altså en slags følelse av å tilhøre et land som hadde et navn tidligere enn kanskje man har vært vant til å omtale tidligere. Så, men dette er en del av den gamle historien der oppe. Du har sært i dag. Ja. Men du har jo, Thamsen er jo aktuell i disse dager fordi det er 70 år siden han døde. Og rettighetene til bøkene hans er nå fri. Hvem sa du? Hamsun. Hamsun, ja. Men Nord-Norge er også Hamsuns rike. Var du da på de øynene der hvor han ja, var? Ja, jeg har jo vært altså, på Hamarøy, og så har han jo holdt til i Kjæringøy. Mm. Han var jo ikke så mye der som historien egentlig Nei, hadde til. Det er nok riktig. Men på Hamarøy, og han så har han, nei da, han er til stede der oppe, og disse romanene hans, mange av dem, henter jo sitt stoff fra nettopp den norske, nordnorske kysten. Og der har jo væreier og ikke sant, hele dette miljøet som han skildrer, som nådde sin høyde på 1800-tallet og inn så smått inn på 1900-tallet. Men Nord-Norge er jo sånn, fra naturens side ganske ulikt, altså hvis du tenker deg Lofoten og mellom øynene der er det jo litt trangt å seile, men du har jo åpne stykker som det er veldig fint, og Helgelandskysten ikke minst som er jo kanskje perlig. Ja, altså du kan velge akkurat det havstykket du vil, bredt eller smalt, det er mange muligheter, og hvis du vil ha noe bredt som samtidig er i Vestfjorden, som skiller Lofoten der ute, og med fra fastlandet Helgelandskysten der inne, som jo slett ikke er en fjord, det er jo veldig bredt, det er jo 30 nautiske over, ikke sant, over. Mm. Mm. Og det er jo et havstykke, ja. Og det er et havstykke som kan være ganske brutalt. Ja. Om sommeren så er det sjeldent det blåser noe særlig ut på der. Om vinteren så kan det være noe helt annet. Og så har du alle verdens slags kroker og krinker mellom øyene, og så har du dype fjorder. Mm.
Og så kan du velge om du vil seile utenpå øyene oppover og nedover, eller om du vil seile innenfor og sånn. Og der er det mange muligheter. Og det er et område som egner seg for dagsseilaser. Da. Du drar om morgenen, og så kanskje du bestemmer deg tidlig på hvor du vil ankre eller fortøye når kvelden kommer. Men hvis ikke du når frem, eller hvis du har lyst til å seile videre, så blir det aldri mørkt. Nei. Nei. Sola går ikke ned. Nei. Det er ikke noe... Du har ikke, føler ikke behov for å føre lanterner, ikke sant? For det er lys døgnet rundt, og det er en helt egen opplevelse når du sitter i en seilbåt. Farten er liten, men du har masse timer til rådighet. Ja, så er det bare å være der ute da. De fleste snakker vel om Helgelandskysten som liksom perlen i dette, men det er vel ikke riktig å si at det er det eneste? Det er ikke det eneste, men jeg kaller det gjerne perlen, men da må vi jo få lov til å ta med et par andre perler, og det er selvfølgelig Lofoten. Og så er det Vesterålen. Og en sånn perle med ekstra skinn i, så er jo det Senja. Jeg vet ikke om du har vært der, Mikkel, men... Du har seilt Senja rundt. Du har seilt Senja rundt, og da vet du hva vestkysten av Senja er. Vi kom jo oppover der. Jeg har seilt der flere ganger, men den første gangen så hadde vi blå himmel, og det var sne på fjellene der inne. Ja. Og vi hadde slør, liten sånn østlig fralandsvind, så vi bare skled oppover langs. Og så gikk vi inn til en Gryllefjord, ja, som ligger litt på nord, ja, nesten nordvest på øya, som jo er bekjent for sin... Jeg husker første gang jeg hørte om Gryllefjord, da var jeg 10 år gammel. Og det var om disse torsketungeskjærerne, unge gutter og jenter som skar torsketunger. Barnearbeid. Det var det ingen som snakket om, og ingen som snakker i dag heller, for dette er et yrke som fortsetter, en beskjeftigelse. Og så får de da et visst antall øre, var det før, nå er det kanskje en krone, gudene vet, for hver tunge. Og det var et konkurranse, hvem skar flest. Jeg kom der på et tidspunkt på sommeren, da var jo torskefiske over for det. Men liksom Gryllefjord, det synger en sånn egen sang inni mitt hode. Så jeg synes det var fantastisk å komme inn i Gryllefjord. For øvrig, der er jo Per Kleiva kom jo derfra, vet du, kunstneren. Han er født i Torsken, som er over fjellet. Det heter faktisk Torsken, en liten bygd der. Og et av hans bilder, det har jeg ikke spurt ham om, han dessverre gikk bort for noen år siden, men kjente Per godt. Han ga meg en gang et trykk, som fra et visst sted i Gryllefjord, så ser du fjordinngangen som det speiler seg i dette trykket. Og det var også en egen opplevelse for meg å komme til Gryllefjord, og dette er et bilde jeg har hengende over. Henger på soverommet hjemme, fantastisk bil. Ja, vel. Ja. Kan du peke ut et favorittsted, et enkelt favorittsted? Et enkelt favorittsted, skal vi se det. Hva skal det bli da? Det er, altså jeg er jo veldig glad i, selv om det da ligger i Trøndelag, da må jeg nevne det, Linesøya, denne lille øya som jeg bodde på i et liten rorbø. I to vintre, det var storm og kuling og snø, så det holdt, eller regn, eller is, sørpe, det var all verdens ting. Unntatt sol, det var veldig sjeldent på vinteren. Ja. Et fantastisk sted. Nei, altså seilemessig så er det jo, jeg har vært et sted som heter Lånan. Ja. Og det er et dunvær som ligger helt ytterst i Helgelandskysten, i skjærgården. En del av verdensarvområdet som til Vega. Og der er det fortsatt produksjon av dun til dundyner og dunputer og dunvotter og hva du vil. Fra Ea, som de kaller ærfuglen, altså hundfuglen til ærfuglen, de kaller det for Ea. Der var jeg sammen med Steinar Bastesen, en eventyrfigur oppe i, han bor i Brønnøysund, og dette ligger rett ut fra Brønnøysund. Det var Steinar for øvrig som vi kom ut fra havnen i Brønnøysund, og så sa jeg til Steinar, du kan ikke ta roret litt, for jeg må ordne litt med noe greier på fordekket her. Jo da, han tok roret han, og det beholdt han siden, han ville ikke innføre seg igjen. Og han tok oss da ut til Lånan gjennom mylder av øyer, og han behøvde liksom ikke å se på kartet han, for der hadde han vært før. Ja. Nei, så Lånan, det er noe med næringsvirksomheten der ute som er 1000 år gammel, og som fortsetter i dag. Du kan få kjøpt en dyne til 80 000 kroner, tror jeg det er nå.
Hvis du har tid å vente i 3-4 år, som er ventetiden for dette. Det er jo ikke stor produksjon. Akkurat så lang tid det tar å spare opp beløpet der. Det tar, ja, det var noe sånt nå, ikke sant? Så jeg lot meg ikke friste, det angrer jeg egentlig litt på, men ok. Og så har du, ja, det er altså flere, altså Senja som jeg nevnte da, og så. Apropos produksjon, så er det jo blitt brennvinsproduksjon på flere øyne der oppe. Har du fått andre ting til å smake litt på whiskyen derfra? Ja, da, nei, det er jo Myken heter den mest berømte av det. Ja. Og den har jo en egen historie. Myken ligger rett ut, den ligger i Rødøy kommune, tror jeg. Og spenner fra ytterste skjær, eller ytterste øy, Myken, og så helt inn til Svartisen inne i Nordland. Det er kommunegrensa innover alt dette. Mm. Myken, det var et fiskevær, det er jo ikke det lenger, og der bodde det folk tidlig i vår tid, uminnelige tider, fordi det var nærheten til fisken. Mm. Men så på 1880-tallet, 1980-tallet, må jeg skjerpe meg, 1980-tallet, så var det en fiskebåt som gikk ned med mann og mus, 10 mann, som ble borte. Og med det så mistet dette lille fiskeværet sin mannlige arbeidskraft. Den gangen var det jo bare gutta som sto på fiskebåtene. Da har det begynt å bli jenter ute blant fiskerne også. Men det forstyrret jo hele økonomien i dette lille samfunnet, som da plutselig ble truet av nedleggelse. Skolen ble lagt ned, og så brant fiskemottaket, så var liksom det ut av drift. Men så kom det noen ildsjeler. En fra Oslo som prøvde å sette i gang og fikk liksom snudd dette litt og fikk litt økonomi. Han startet en elektronikkbedrift hvor kvinner satt oss og loddet sånne data til, altså jeg kan ikke disse uttrykkene, men data, altså disse brikkene som går inn i datamaskinen. De ble straks utkonkurrert av moderne utvikling og billigere arbeidskraft i Østen, og så kom det et ektepar seilende fra Trondheim. Og la til i Myken. De var på seiltur og skulle videre nordover, til Lofoten kanskje, eller oppover Helgelandskysten. Men så ble det dårlig vær, og det ble så dårlig at det ble liggende en hel uke. Og så forelsket de seg bunnløst i Myken, dette lille stedet. I dag bor 12 fastboende der. Og så tenkte de, ja, nei, men her må vi finne på noe. Og så begynte de å produsere brennvin, whisky og gin. Mm. Og dette destilleriet, det går. Det er noen få arbeidsplasser, og så er det i tilknytning til dette, så har de lavet en restaurant. Der har de nå etter hvert fått en status som gourmet. Dette er ikke hamburger og kebab som du finner mange steder. Jeg spiste der senest i sommer. En utrolig opplevelse med altså, råvarer fra rundt omkring, ikke sant? Mm. Og det er stappfullt av turister hele sommeren som kommer. Hvordan kommer man til Myken hvis man ikke har egen båt? Nei, da tar du hurtigbåt ut. Fra Bodø? Fra Bodø om sommeren, så går det også båt fra Bodø. Også, ellers er det noe som heter, ja det ligger inne på inne på Helgelandskysten, og jeg husker ikke akkurat hva det heter for noe. Men der går det, og det er også hele året, selv midt på vinteren, så kommer hurtigbåten der hver dag, til tross for at det bare bor 12 mennesker der. Ja. Og det er en stor hurtigbåt, ikke fordi det skal ta mange mennesker, for det er bare noen få på, men fordi den skal kunne komme frem og været er dårlig. Ja. Si litt om vårt langstrakte land og samferdselssystemene vi har. Mm. At en sånn øy får en båt. Altså hvis uten den båten så er det slutt på dette lille stedet. Det finnes en butikk der. Den er åpen noen timer hver dag. Du kan få det du trenger. Det er et samfunn som har klart å karre seg ut av en helt umulig situasjon. Og som nå har klart å kombinere moderne ting. Altså det fiskes jo ikke mer der, annet enn det er noen som fisker til restauranten. Men ikke noe sånn industrielt fiske lenger. Det er borte. Du sier at du skal tilbake igjen til vinteren og bo på denne rorbuen. Du er ikke sånn at mission er accomplished når du har levert denne boken? Nei, altså når er det mission er accomplished da, Mikkel, hva? Det er, nei, det er, altså det er, folk spør om jeg skal seile noe mer, så sier jeg jo
Hva slags spørsmål er det? Jeg skal jo seile noe mer. Båten min, den har jeg jo, den er i god form. Den har jeg tatt vare på så godt jeg har kunnet. Mm. Men skal du sydover igjen, eller er den permanent? Dette spørsmålet her, det får jeg noen ganger. For det nærmer seg liksom 1. mai, ja. Så spør folk, ja, Ragnar, hvor skal du i år da? Skal du til styrbord eller til babord? Mm. Så disse havnene, de ligger jo på nordlandskysten. Når du seiler ut av havnen, så seiler du rett ut, det er vest. Mm. Styrbord er nord, babord er syd. Mm. Så sier jeg, du får se da, så jeg får vente og se. Hittil har det bare blitt styrbord. Og hvis jeg sier babord, så betyr jo ikke det nødvendigvis Oslo, men det kan bety at jeg har jo lyst til det, kanskje til sommeren da, å se litt mer av Nordvestlandet, mellom Romsdal og Vestlandet. Mm. Og kanskje en tur, jeg har en sønn, og han har en god kamerat som er veldig flinke til å seile sammen, og har gjort det siden jeg gikk i barnehagen. Mm. De har liksom spurt pappa, skulle ikke ta en tur til Shetland eller noe sånt da, sier han da. Da smelter jeg, vet du. Hvis jeg får med de der to bavianene der, vet du, så er det en tur til Shetland. Det er klart du må gjøre det. Ja. Nå skal ikke jeg stille flere dumme spørsmål, så jeg tror vi avslutter denne hyggelige samtalen her og nå. Tusen takk for at du kom. Hyggelig å bli invitert, Mikkel. Ja, for å si til de som er interessert i boken, løp og kjøp. Den er vel verdt å lese. Den var moro å skrive. Mm. Og kan kanskje også stimulere flere folk til å seile i Nord-Norge. Ja, men så sier vi som har seilt der oppe, vet du, vi sier ikke seil dit, for da blir vi for mange der oppe. Neida, seilt i Nord-Norge, det finnes jo ikke noe, det finnes ikke makene i Norge, hvis du har tid og kan komme deg opp dit. Og det må jeg jo si helt til slutt, hvis du bor på Østlandet eller i Sør-Norge, det er fullt mulig å legge inn båten der oppe og hente den ned der neste år. Mm. Mange steder gjør det på, og disse båthavnene, de er veldig velvillige og veldig interessert. Jeg synes det er hyggelig at det kommer fremmede båter og legger seg inn et år. Så det er ikke noe vanskelig å få til. Akkurat. Ragnar, tusen takk for praten. Lige måte. Tusen takk.